Ole Kristian Rødahl fra Smøla, men i klubbsammenheng nest Sotra nå, Sarpsborg fotball. Ole Kristian, du må fortelle litt om deg selv. Ja, nei, Ole Kristian er fra Smøla. Tidligere spilt i Kristiansund og nest Sotra. 21 år nå, skal begynne på Handelshøyskolen på NTNU. Så. Ja, som spiller, hva kjennetegner du? Nei, jeg er en spiller som liker å ha ball da. Sentral midtbanespiller. Liker å utfordre å ta med ball fremover og kan nå være en lagspiller som hjelper til defensivt. Så. Forstå at du har bekledd noen flere roller enn bare på midtbane i Nesotra? Ja, i Nesotra var jeg venstre wingback da. Siste halvåret, så det har vært erfaring i rikere det også, på en måte. Så, mm. Fotballen, der har du satset ganske tungt i flere sesonger da? Ja. Jo, jeg har studert litt ved siden av, men det har vært mye fotball da. Mm. Sarpsborg fotball og Ole Kristian Rødahl, ja, det ender opp sånn. Hva inntrykk har du fått av klubben? Jo, nei, det er en veldig profesjonell klubb da, så, som rykket utrolig nok ned i fjor. Så det skjer allerede på opplegget rundt at det er en profesjonell klubb som skal rette opp igjen. Utgangspunkter ser jo bra ut nå med 13 poengs ledelse, ingenting jeg har gjort, men ja, hva er det som blir viktig å tenke på nå i denne ja, avsluttende delen av sesongen? Jo, nei, det er å fullføre med stil da. Det er jo selvfølgelig å gjøre seg klar til andre divisjon neste år. Det er mye tøffere avdelingen nå så det er kortene etter to stykk, så det er bare å begynne å legge ned jobben allerede nå. Mm. Inntrykket ditt, som sagt, positivt, som du ser, det er trenerteamet da, du har fått snakket litt med dem også? Ja, absolutt, det virker som en grei og profesjonell gjeng, så jeg gleder meg til å sette i gang med dette her. Mm. Til slutt, velkommen til Sarpsborg. Tusen takk.